God dag alle sammen, og velkommen til det her webinaret hvor vi skal gå gjennom resultatet for lønnsoppgjør for kommunal sektor, eller KS-området som det også heter. Mitt navn er Bjørn Are Sæther, jobber som forhandler i Parats forhandlings- og arbeidslivsavdeling, og da sektoransvarlig for KS. Så har jeg med meg min gode kollega Stein Inge Abelvik. Stein Inge skal betjene chatten på dette webinaret, så har dere spørsmål så går det an å skrive det i chatten. Og så vil jeg henvende meg til Stein Inge sånn regelmessig for å spørre om det er kommet inn noen spørsmål. Dette webinaret blir også tatt opp, sånn at dersom dere ønsker å se det en gang til, eller dere har noen kollegaer eller medlemmer som dere tenker bør se det, så går det an å logge seg på min side og gå inn på der på Parat kompetanse. Der vil dette webinaret bli lagt ut. Skulle det være sånn at dere har noen spørsmål som dere ikke fikk stilt i chatten, enten det var for omfattende eller dere kom på det i ettertid, så kan dere sende inn spørsmål til forhandling@parat.com, så vil det bli videre sendt til meg, så skal jeg besvare det. Ja, da skal vi gå litt inn her i resultatet. Hovedoppgjøret startet 15. april, da hadde vi første møte. Og så kom vi til en løsning på morgenen 1. mai. Altså, vi satt hele natta 1. mai og forhandlet med KS, og det var krevende forhandlinger. Du kan si at de fleste hovedoppgjør er jo gjerne krevende, men i år var spesielt krevende. Så det var faktisk perioder i løpet av den natta hvor vi var usikre på om vi kom til en løsning eller om vi måtte innom Riksmekleren. Hovedoppgjør, det betyr jo at vi forhandler både om økonomi, altså kroner i tillegg og justering av satser, og teksten i tariffavtalen. Det er det som på en måte er et hovedoppgjør. Så vi har det er en sånn syklus med annethvert år er det mellomoppgjør, og så annethvert år er det hovedoppgjør. Så i år var det et hovedoppgjør. Ja, bare litt sånn grunnleggende. Hvem er det da som er parter i det her oppgjøret? Altså arbeidsgiveren er jo KS. Og KS er jo interesseorganisasjonen til alle kommuner og fylkeskommuner i Norge. Bortsett fra Oslo, de et eget tariffområde, men som sagt, det er arbeidsgiverparten, er KS, som da forhandler på vegne av kommunen eller fylkeskommunen dere er ansatt i. På arbeidstakersiden så har vi da de fire hovedsammenslutningene, altså YS kommune, som vi er en del av, så har du LO kommune, Unio kommune og Akademikerne kommune. Og i YS kommune så er vi tre forbund. Og det er oss, altså Parat, og så har vi med Delta, og så har vi med Skoleeleverforbundet. Så det er vi som på en måte er forhandlingsutvalget da, til YS kommune i dette oppgjøret. Og fra Parat så er vi to som er med i det forhandlingsutvalget. Det er Anne Gro Årmo, som er også da forbundsleder i TOSF. Og så er det meg som sektoransvarlig fra administrasjonen i Parat. Det var litt kort om bakgrunnen for oppgjøret og hvem som er partene. Så på morgenen 1. mai så fikk vi vite at en av sammenslutningen, altså Akademikerne, de ble ikke enige med KS, og de gikk til brudd, og de måtte i mekling. Og dersom de ikke kommer til en enighet i løpet av meklinga, så vil Akademikerne være i streik fra 24. mai. Vi kommer til å sende ut en del informasjon hvordan dere skal forholde dere ved en streik, altså dersom dere har noen kollegaer som er Akademikerne som går til streik, altså hva skal vi gjøre og hva skal vi ikke gjøre. Det kommer vi til å sende ut en egen informasjon om, og det kommer også til å bli
lagt ut noe informasjon på hjemmesiden til Parat, så følg med der og følg med i innboksen på mailen deres. Og som sagt, YS kommune, LO kommune og Uni kommune, vi kom fra til en forhandlingsløsning. Det er vi veldig fornøyd med, og vi tilstreber jo alltid å prøve å finne en forhandlingsløsning. Og det klarte vi heldigvis denne gang. Vi slapp å være innom mekling med Riksmekleren i år. Ja, hva oppnådde vi så i de forhandlingene? Vi har en ramme, altså den totale ramme kostnaden opp på oppgjøret, endte på 5,2%. Og 5,2% det er samme nivå som det såkalte frontfagsoppgjøret. For dere som har vært med en stund, så vet dere at frontfaget er tariffområdet i de tariffavtalene i privat sektor som forhandler først, altså konkurranseutsatt industri, de forhandler først. Og så ser de andre tariffområdene hen til det, de forhandler ettertid. Og vi fikk samme rammer som frontfagsoppgjøret. I tillegg så er det verdt å merke seg at i år så ble det faktisk avsatt midler til lokale lønnsforhandlinger i kapittel 4, og det har vi ikke hatt på noen år. Jeg kommer litt tilbake til det. Tilleggene da, de generelle tilleggene. Alle sikrer et tillegg på minst 22 000 per år. Og de høyeste tilleggene er lagt til de med lengst ansiennitet. Fagarbeiderne med 16 år, hvor Parat har mange medlemmer, der er det et tillegg på 26.100. Og de med 3-årig høyskoleutdanning, hvor Parat også har ganske mange medlemmer, får et tillegg da på 27.300. Så innføres det et nytt lønnsnivå for stillinger med krav om fagbrev og 2-årig fagskoleutdanning. Altså, vi har jo for en del år tilbake så fikk vi innført et eget nivå for de fagarbeidere med 1 års fagskoleutdanning. Nå kommer det et ekstra nivå opp på det. Det er ikke rom i år for å gi ekstra tillegg til denne gruppa, men det tillegget kommer på oppgjøret i 2025, så det vil, altså størrelsen på de tilleggene der vil vi jo forhandle på mellomoppgjøret neste år. Her ser dere da en oversikt over de ulike tilleggene. Som dere ser, så er det som at de på 16 år har de høyeste tilleggene. Men at ingen fikk lavere tillegg enn 22 000. Jeg skal ikke lese opp alle der, det er sånn som man kan kikke på. Så har også Stein Inge lagt ut en PDF-versjon av de foilene bruker, sånn at det kan dere laste ned og kikke på selv i ledige stunder. I tillegg så er det her sendt ut i tariffinformasjon, og protokollen fra oppgjøret skal ligge også ute på Parats hjemmeside under tariff. Her ser vi da de nye minste nivåene, eller minste garantilønn, etter at tilleggene kommer på plass. Og de tilleggene blir da gitt da fra 1. mai i år, altså, så man vil da få tilbake etterbetalt da fra 1. mai. Og som vi sier da, hvis vi skal se på fagarbeideren, så er vi da kommet over 500 000 på fagarbeideren med 16 år, 513.100. Fagarbeider med 1-årig fagskoleutdanning i tillegg, 534.500 på 16 år. Og stillinger med krav om 3-årig høyskoleutdanning har da lønn på 16 år på minimum 596.400. Så da nærmer vi oss jo faktisk 600 000 da på de med 3-årig høyskoleutdanning. Og så ser dere da videre nedover i tabellen hvordan tilleggene ligger. Ja, så er det gitt noe tillegg på altså de såkalt unormerte stillingene, altså arbeidsledere, fagledere og ledere. Der er det gitt et tillegg på 4,1%, også med samme virkningsdato.
Og så kommer vi til det jeg nevnte innledningsvis, altså at i år så blir det lokale lønnsforhandlinger i kapittel 4. Og det er avsatt 1,1%, og virkningsdatoen vil være 1.10. I år. Altså 1,1% har vi å forhandle om lokalt, så det er jo faktisk en del kroner som man kan prøve å få uttelling for våre medlemmer lokalt. Forhandlingen da gjennomføres innen 15. oktober, så merk dere det, og purr gjerne på arbeidsgiver i forhold til at nå må dere sette dere ned og beramme tid for forberedende møte, så dere får lagt en tidsplan for forhandlingen. Vi vil jo, som vi ofte gjør da, komme til å kjøre noen webinar her i Parat for kommunal sektor. Det vil være i alle fall et webinar som er beregnet både på tillitsvalgte og medlemmer, som går på det her med tips til skriving av lønnskrav. Så vil jeg også kjøre et eget webinar for de som er tillitsvalgt i forhold til å friske opp en del på det med de ulike forhandlingsbestemmelsene i avtalen, og litt om det her vedlegg 3, altså retningslinje for god forhandlingsskikk i KS. Der er også skjedd en økning på det med minimumsavlønning for frikjøpt tillitsvalgt. Den er øket da opp til 528.000. Da ser jeg litt på Stein Inge. Er det kommet noen spørsmål i chatten så langt? Ja, det kom et fra Anne Gro. Fagarbeider for 25.800 og ikke 26.100. Det viser seg det er en feil. Det stemmer. Det var en liten feil ved en inkurie. Det var veldig bra. Så at, det skal vi få rettet opp. Var det andre? Nei, ikke Nei. Akkurat nå. Nei, men det er greit. Da går vi videre. Ja, så har vi det som vi kaller for tilprotokoll, og det her med endring i tariffavtalen. Der er det kommet inn en del nye stillingskoder. Jeg leser ikke opp de. Jeg kan nevne enda en sånn teknisk stilling i teknisk fagstilling i kapittel 5. Og så er det også kommet inn nå i kapittel 4, da, blant annet spesial tannpleier og en del sånne koder. Det ligger da i alt det ligger i protokollen som vi har lagt ut på Parats hjemmeside. Videre så er det slått fast da at det skal utarbeides kompetanseplaner i kommunene og fylkeskommunene på alle nivå. Sånn at dersom man har gamle kompetanseplaner som ikke omhandler alle nivå i kommuner eller fylkeskommun, så kan dere nå gå til arbeidsgiver og si at vise til resultatet fra forhandlingen, at nå skal det gjennomføres, utarbeides kompetanseplaner for alle nivåer. Så er det også kommet en presisering, eller en liten bedring av medbestemmelsen i forhold til det her med hvordan tjenestereise skal kompenseres. Det skal tas opp da med tillitsvalgt. Der er også nedsatt en del partssammensatt utvalgsarbeid i kommende tarifferiode. Det er veldig vanlig at det gjøres. Blant annet inne i det her med heltidskultur, hvordan partene kan jobbe sammen og hva som skal til for å få ned det her uønsket deltid, sånn at man får flere på heltid, de som ønsker det. Og det er jo veldig viktig med tanke på at hvis man ser litt fremover i tid, så vil man jo ha utfordringer med å få nok hender til å jobbe, hender og hoder til å jobbe i kommunal sektor. Så det er viktig. Og der skal også gjennomføres et partsarbeid i forhold til det her med kunstig intelligens, som gjerne forkortes KI. Det er jo noe som kommer mer og mer, og som er viktig for tillitsvalgte å være en del av lokalt og være med og planlegge og implementere og drøfte det med arbeidsgiver. Så har vi da en såkalt reforhandlingsklausul. Det er ganske vanlig, og det har jo litt sammenheng med at, som jeg nevnte, så akademikerne gikk ut til brudd og skal i mekling. Så dersom de skulle få noe mer enn de andre til sammenslutningen, hvilket jeg anser som svært, svært usannsynlig, så har vi en anledning til å
sette oss ved bord i MKS og si at da skal vi ha, minst det samme. Men det er sånn, mer som pro forma. Mitt tips vil være at akademikerne nok ikke får noe mer enn de andre i meklinga. Det kan hende de får en eller annen protokolltilførsel på et eller annet som er særdeles viktig for dem. Det gjenstår å se. Ja, så i og med at dette er et hovedoppgjør, så har vi jo tradisjon i Parat på å kjøre en såkalt urastemning til medlemmer, de berørte medlemmer, altså medlemmer som er på KS-avtalen. Så det vil komme informasjon om det, og da vil du være en link hvor man kan gå inn og stemme ja eller nei til oppgjøret. Men det kommer som sagt en egen informasjon på det. Sånn at de får dere følge litt med på hjemmesiden til Parat og følge med i innboksen. Og bruke stemmen deres på urastemningen som kommer. Det var vel det jeg hadde tenkt å si om oppgjøret. Altså, vi er som sagt glad for at vi kom til forhandlingsløsning. Vi mener at dette er et godt oppgjør. Det kommer vi også til å si noe om i det følgedokumentet til urastemninga. Vi fikk høye generelle tillegg, og det tror vi er viktig. I den tida vi er inne i nå, med hvor det har vært høy prisstigning og rentehevning. Og da har jo vi vært opptatt av at vi skal ha generelle tillegg for å sikre lønnsutvikling til det enkelte medlem. Og så har vi da fått en forholdsvis bra lokal pott på 1,1%. Så det er også mulighet til å hente ut noen kroner lokalt også. Men hvis man skal som sagt komme tilbake til det og kjøre noen webinar på det etter hvert, på det med utfylling av lønnskrav og en oppfriskning på det her med forhandlingsbestemmelsene for dere som er tillitsvalgt. Da ser jeg litt på Stine Inge igjen. Er det kommet noen flere spørsmål i chatten? Nei, ikke noen flere spørsmål, nei. Nei. Nei, men som sagt, skulle det være at noen som kommer på noe ettertid, at oi, det skulle jeg gjerne ha spurt om, så sender dere det inn til forhandling@parat.com, så blir det sluset videre til meg, og så skal dere få svar. Da vil jeg få takke dere for at dere var med på dette webinaret. Som sagt, følg med på inbox, følg med på hjemmesiden til Parat i forhold til informasjon om urastemning og kommende webinar. Så ønsker jeg dere en riktig god helg som nærmer seg nå med stormskritt. Takk for i dag.